Er du fornøyd, Bente? Ja, jeg synes... Hva tror du? Fra det utgangspunktet vi hadde, og nå var det første kvarteret, har det vært en veldig god stigning. Hvis det fortsetter sånn, så kommer det til å gå unna. Et visst potensial, sa han. Det er et lite håp, sa han. Det er et lite håp der. Så lenge jeg har et lite håp. Det er et stort håp til å bli litt bedre. Ja. Det er ikke tvil om. Så lære fort. Så hvis det sitter opp...